Yo, yo, yo! Yo, kjære folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. I'm back, jeg er frisk. Det tok sin tid, men nå er endelig dagen her. Jeg kan si at jeg er helt frisk. Ja, eller det eneste tegn til sykdom som jeg har er bare bittelitt vondt i halsen her og der. Jeg var også hos legen i dag, det så ut som det bare var noe forkjølelse, virus. Ikke noe veldig farlig, eller legen trodde i hvert fall at det ikke var noe veldig alvorlig. Jeg spurte også legen angående trening og sånn, og hun sa at jeg kunne prøve meg i dag. Prøve meg på litt trening, og hvis det går bra, og jeg føler meg bra før, mellom og etter økten, så kan jeg begynne å trene igjen ordentlig hver eneste dag. Så litt av planen i dag er å gå og teste og trene. Klokken er nå 16:46. Dere ser sikkert også at jeg er litt svart under øynene, og jeg ser egentlig ganske trøtt ut. Men denne uka her så har det vært veldig lite søvn. På tirsdag hadde jeg nynorskprøve, onsdag RLE, torsdag historie, og i dag, fredag, så hadde jeg heldagsprøve i entreprenørskap. Now we're finished for the week. Jeg er frisk, det er helg. Let's runny. Hallo! Før dagens økt så tenkte jeg å lage en monster shake. Få litt energi. Oppi der så tenker jeg at vi kan ha havregryn, eggehvite, strawberry, mango, banan, sist men ikke minst, melk. Let's go. Finito. Stort colaglass. Tar vi og fyller opp det. Kjapp taste test. Nå ble det jo veldig, veldig mye smoothie. Planen var å ha ett sånn her svært glass. Men nå blir det nesten to. Ja. Grunnen til at jeg lager smoothie er egentlig bare fordi jeg egentlig ikke orker å lage mat. Så en liten hack hvis du vil få i deg mat på en enkel måte. Make a smoothie. Wow. Nå blir det trening. I dag blir det trening på Evo. Jeg skal oppdatere dere på hvordan det går. Whoa. I smoke. Fuck, we can get back. I hang with the talk or the chit chat. If I fuck up, I'm gonna we wind up. If I back at the top, get back. Cold track, that's a new Tom Brady. Niggas get no brand cause he lazy. Top track, lift him. If that nigga talk is crazy, now it's fuck you, penny. Or bullets start blazing. Since I was young, we invested in guns. Now we looking at the stars in the brick. While I'm getting hit by your thing, she like Poppy, I love how you take me. She like Poppy, can't nothing. I'm like, baby, just wait. I ain't gon' do the nigga shit, cause I'm too good for future, huh? I ain't gon' fuck the nigga bitch, cause I know she a eater, huh? Last time I wiped the bitch, she told the world I beat her, huh? But when they lie low, Kodak up, my nigga, I couldn't believe it, huh? Hello, shorty, on my word, I have a Nokia phone, and yo. Se på det, folkens. Men alt i alt så var det en, ja, jeg vil si en helt ok økt. Jeg var mye svakere enn jeg pleier å være. Det kjennes som muskelen min bare skulle ryke. Men hvis jeg ikke tenker på det, så fikk jeg ikke vondt i halsen. Og jeg følte meg frisk. Som jeg sa, så er det jo fredag i dag. Fredag, det betyr digg middag. Big one, giants. Ovnen er da satt på. Det tar litt tid, men det er jo desember og snart jul. Så jeg tenkte at vi kunne åpne de kalenderene jeg har. Jeg har ikke så veldig mange kalenderer akkurat, men jeg har sjokoladekalender og en, ja, flaksloddkalender. Da starter vi med sjokoladekalenderen. Det er 10. desember i dag. Fikk en gave. Så er det denne. Der har vi det, 10. Please si at vi vinner noe på videoen. 200, 200, oh, oh, oh. 50 og 50. Dritt. Det er meg, skikkelig. Ok, så nå er jeg inne på en sånn CSGO trading side, eller sånn side hvor du kan åpne cases og få kniver og så videre. Jeg har nå $121 der inne, og tenker å gønne på med denne. Som du ser, så kan man da vinne, ja, en av alle de her knivene.
Noen av de koster jo 400 og noe dollar, mens andre koster bare 50. Ja, Aksel med meg her. Si hei, Aksel. Hello, guys. Krysser fingrene. Ønsker meg lykke til. Let's go for the profit. Ok. Let's go, let's go, let's go. Den kan være nice, den kan være nice. 138. 138. We got the profit. Pemma den her til 68 dollar. Let's fucking go. Give me the profit! 37. Ja. Let's go. Og så går det på scotch. Det er så dritt. Vi går for profiten. Boom! Det er ringe. Ok, så jeg håper at dere likte dagens video. Jeg setter stor pris på dere som så denne videoen, og dere som fortsatt er her etter alle de ukene uten noe som helst innhold. Setter pris på det. Husk, hvis du likte videoen, så setter jeg superstor pris på en like. Abonner hvis dere ikke har gjort det før nå. Road til 50 000 abonnenter. Og så satser vi på null sykdom. Og masse innhold. Ikke glem å sjekke ut Instagramen min for mer innhold. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra, gutter og jenter. Seian. Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is he my friend or my foe? I'm a ex-dro, yeah, she give me that claim as well. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays, feel like no one understand me. I'm good at artists, silly, I'm Bobby Bambi.